Hallo, mine damer og herrer! Komikerne som var politisk ukorrekte før det var politisk korrekt å være politisk ukorrekt. Tom Mathisen og Herodes Falsk! Takk for opplevelsen. Den var bra, men ikke så bra som vi hadde håpet på. Ikke så bra som vi er vant til. Jeg tror rett og slett at vi bare er nødt til å ta hele begynnelsen en gang til. Det er ikke noe hemmelighet at sånn show som dette krever i samarbeid mellom scene og sal. Var det noen av dere som så den TV-serien om The Beatles? Da vet dere hva slags applaus vi er ute etter. Så vi kommer til å gå av scenen nå, og så kommer vi tilbake igjen. Og da vil vi gjerne at alle damene som er her, bare hyler vilt i fistel. Og gutta, dere bare tramper i gulvet alt dere kan. Her er det snakk om å lage kaos. Yes! Og damene som er her kan gjerne også ta og kaste trusene sine opp til oss. Hvis dere ikke vil kaste deres egne, så kan dere kaste våre. Ok, yes! Ok, folkens, da prøver vi å se om vi kan få til dette på en skikkelig måte. Prøv å tenk på The Beatles! Hallo, mine damer og herrer! Komikerne som var politisk ukorrekte før det var politisk korrekt å være politisk ukorrekt. Tom Mathisen og Herodes Falsk! Det er folk på første benk her også! Selvmordsraden! Det er fantastisk å være tilbake på Centralteatret, folkens. Det er helt utrolig! Altså, hvis Falsk og jeg skulle bli født på nytt igjen, og vi kunne velge hvor vi ville bli født igjen, hvor tror dere vi ville bli født igjen da? På Centralteatret! Rett under det setet der. Det er faktisk så fint at jeg tenkte jeg skulle ta en låt som handler... Tom, unnskyld meg et lite øyeblikk, men før vi går videre så er jeg bare nødt til å være veldig seriøs her i kveld. Dette her er veldig alvorlig. Jeg må bare få lov til å spørre, finnes det noen lege i salen her i dag? Noen som studerer medisin, biologi eller et eller annet sånt nå? Så jeg har et lite problem her. Jeg hostet dette her rett før jeg gikk på scenen. Jeg vet ikke helt hva det er for noe, men det ser veldig viktig ut på denne måten, altså. Det ser ut som noe som filtrerer et eller annet eller noe sånt. Jeg vet ikke, kanskje vi kan ta oss og sende det rundt? Altså, hvis noen vet hva det er, så kan vi komme bak scenen etter show og fortelle meg om det. Kanskje vi kan begynne med det, bare du ta meg sånn. Smakte ganske bra, da, Mathisen. Ta det med ro, folkens. Ingen grunn til panikk. Det der var bare en vits. Men det var den første og siste i kveld. Ja, det håper jeg endelig, altså, for jeg er så jævla fyllesjuk i dag. Ja, det var så dritings i går. Jeg spiste opp en boks med hundemat. Bare fordi jeg hadde vedda på det. Du tappte det, da? Nei, jeg vant. Jeg hadde vedda på at jeg skulle orke å spise den opp. Altså, må jeg bare forklare den vitsen til han fyr som sitter her. Så jævla synd på folk som ikke skjønner den aller første vitsen jeg så, altså. Hvor man sitter og grubler hele kvelden. 45 minutter senere, og sier noe. Hva var det egentlig jeg mente med det? Altså, jeg har ikke hostet noe. Jeg har ikke spist hundemat, jeg er ikke sjuk, du er på et show, jeg bare fleiper. Det er det dere har valgt å gjøre i dag, folkens. Dere har valgt å gå ut og se på et show. Dere har bestemt dere for å gjøre det. Dere har kjøpt billetter. Dere har kanskje tatt en dusj, hva vet jeg. Dere har tatt tog, bil, taxi. Dere er her nå. Dere er nå ute. Når folk spør dere i morgen, hva gjorde dere i går, så kan dere svare. Vi var ute. Hva gjorde dere etterpå? Vi dro tilbake. Det er det vi mennesker gjør i livet. Vi drar ut, og så drar vi tilbake. Hver eneste dag så sier jeg til meg selv, i dag skal jeg ta meg en tur ut, så drar jeg ut, så er jeg den som tenker jeg, nei, jeg får dra tilbake. Jeg må sove sånn at jeg orker å dra ut igjen i morgen. Uansett hvor du er i livet, så må du snart gå. Hvor mange ganger i uka sier du ikke, jeg må gå. Nei, kan det ikke bli litt igjen? Nei, jeg må stikke. Hva pleier du å ha? Jeg vet ikke, jeg måtte gå. Men jeg er ute nå, folkens, og jeg føler meg bra. Jeg har til og med på meg aftershave. Hva er det jeg håper på? At folk skal tro at det er sånn jeg lukter? Deodorant og aftershave og sånt, det er noe av det dummeste jeg vet om, altså.
Hva er vitsen med å lukte likt i trynet og under armen? Jeg mener, når dama har trynet sitt i armhulen din, så har du allerede purt, da. One, two, three, four, war! What is it good for? Absolutely nothing. War! What is it good for? Absolutely nothing. Stemmer jo ikke helt det, da. Det er noe krig er bra for. Krig er bra for geografi. Ja, er det noen her som hadde klart å peke et sånt sted på kartet, sånn som Falklandsøyene og sånn, hvis det ikke hadde vært en krig der? Eller hva med sånne steder som Saigon og Bosnia og sånn? Forresten, krigen i Bosnia, den var skikkelig unødvendig, altså. Det var skikkelig sløsing med menneskeliv. Jeg har jo vært på ferie i Jugoslavia. Jeg vet jo hvor Bosnia er, henne. War! What is it good for? Geografi, baby! War! What is it good for? Geografi, baby! Yeah! Og så en melding til alle damene her i aften. Du vet han kameraten til fyren din, han som han jobber sammen med, han som han går ut og tar en øl sammen med, han som han spiller squash sammen med. Han vet akkurat hvordan du er i senga, baby. Det stemmer det, damer. Vi mannfolk, vi elsker å prate om sex, og så liker vi å skryte til kameraten vår om hvor bra vi er i senga. Men det stemmer ikke det, vet du. Det å elske, det er jæklig vanskelig, det. Sånn, dere har kanskje sett denne filmen Nine and a Half Weeks med Mickey Rourke og Kim Basinger og sånn, ikke sant? Den driver og elsker i dusjen hele tiden, så tenker du, det kan jeg også gjøre. Ja, klart du kan det, men bare i 20 sekunder. Etter en liten stund så blir du helt gående i knærne. Etter 2 minutter så er du nesten nede på gulvet. Slipp ørene mine, for faen! Hva tror du dette er for? Det er faen ikke noe knagg, altså! Det er faen ikke hengslet på! Slipp ørene mine! Men det verste vi vet, er dere damer som sier sånn, ja, vi tenker like mye på sex som dere mannfolk. Vi snakker like mye om sex som dere. Det er bare ikke sånn, vet du. Med dere så er det mer sånn, ja, det er noe som er artig å gjøre, når dere ikke har flere venninner å ringe til. For oss gutter, vet du, så er det mye mer spennende. For oss gutter så er det mer som å pakke opp pakker på julaften. Så en dame kler seg naken for meg for aller første gang, så må jeg bare beherske meg for ikke å rope, å ja! Det er akkurat det jeg ønsker meg! Men ok, damer. Hvis dere har lyst til å prate om sex, så er jeg den rette typen å prate med. Jeg har en jævlig erfaring. I hvert fall å snakke om det. Jeg tenkte jeg skulle komme med et lite tips her nå til damer som ikke liker å sokke. Yes, det er et tips som jeg plukket opp i Meksiko, fra en dame i Meksiko. Det er veldig enkelt, egentlig. Du har bare salt og sitron på nattbordet, og så etter å svelge, så bare... Det skal vist funke veldig bra, altså. Ser det er noen damer her, noen som begynner å rynke på nesa. Jeg synes ikke vi skulle fleipe med sokking. Det er ikke noe morsomt å fleipe med sokking. Det må jeg bare få lov til å si med en gang altså, til de damene som er her. Det må dere bare lære dere. Mannfolk elsker å bli sokka. Ja, hvis damer hadde bare forstått det, så kanskje de hadde forblitt gift resten av livet. Liksom, mannfolk elsker å bli sokka. Ja, faktisk. Den eneste grunnen til at mannfolk flytter hjemmefra, er fordi at mora deres ikke vil sokke dem. Jeg elsker mora si! Du er verdens beste dame! Du er snill, du er pen, du er grei! Du lager verdens beste kjøttkaker! Når du ikke vil sokken, ha det! Du, Falsk, nå har vi holdt med dette showet her i hvert fall i 10 minutter, altså. Og du har enda ikke snakket noe dritt om damer, er du klar over det? Og så har du ikke snakket noe om sex engang. Jeg begynner å lure på om du har blitt... Homo! Jeg har ikke det, Mathisen, men hvis jeg hadde vært det, så hadde jeg ikke vært noe redd for å snakke om det.
Det alt for mange mannfolk som lider av sånn homofobi. De rett og slett redde. Og jeg vet hva de redde for også, jeg. De redde for at de en dag skal stå inn på en pub, ta seg en halv liter, så plutselig så kommer det den svære Hells Angels-typen opp bak dem, ikke sant? Så bare ser ned på rumpa dem, så sier han, se på den lille søte stumpen der, da. Den kunne jeg godt tenkt meg å fyrte av torpedoen min. Men det ikke det de aller mest redde for, da. Det de aller mest redde for, det at de plutselig en dag bare skal få lyst til å snu seg rundt, og så se opp på den, og så si, hehehe, mener du virkelig det, sukkerklubben? Nei, Mathisen, du kan ta det helt med ro, jeg har ikke de tendensene. Damene helt ville etter meg, vet du. Sånn, jeg blir nedrent av fine damer hver eneste dag. Jeg har til og med hatt sex med to damer. På ett år, ja. Feil med fine damer, vet du, Falsk, det at når du får dem med deg hjem, så er de så jævlig dårlige i senga. Hva faen er det han snakker om, da? Dårlig i senga. Altså, hvis jeg har hatt sex med en dame, så behøver jeg ikke skrive noe avhandling om det, altså. Jeg er fornøyd. Dårlig i senga, det eksisterer ikke for meg, altså. Det må i så fall være hvis dama er så dritings at du spyr i senga. Men selv det hadde vært ganske brukbar sex for meg, da. Jeg hadde hatt dykkedrakt på meg neste gang jeg skulle ha sex. Men jeg hadde vært villig til å prøve igjen. Faen, jeg er for kåt, jeg vet det. Skulle tatt en operasjon eller noe sånt, ja, altså. Jeg er misunnelig på kastrerte bikkjer. Se på danseren, dere. Herodes Falsk og hans magiske føtter. Elefantføtter. Sex. Det var et ord som mutteren aldri nevnte. Sex. Du trenger ikke alltid en jente. Sex. De fleste har det i ny og ned. Sex. Kan begynne på førskolelærers kne. Sex. Det er hva underlivet forlanger. Sex. Det begynner gjerne på restauranter. Sex. Og det ender som oftest med anger. Alle mennesker trenger sex. Det kan koste litt for mye penger. Sex. Du kan ha det med din beste venn. Nøtte. Sex. Og med mennesker du aldri ser igjen. Sex, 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 sex. Ting med reise mye rundt er selvfølgelig at vi har mye dødtid og sånn. Vi bor mye på hoteller og sånt, og da har vi god tid til å skrive noen låter og sånn. Siden Mathisen har spilt et par av sine låter her nå, så tenkte jeg at jeg kanskje skulle ta et par av mine også. Jeg ikke helt sikker på om jeg har fått dem til, men... Ta den dårligste først, da, så høres den andre bedre ut. Ok, dette her er en låt som jeg har skrevet. Den er basert på en sann historie. Jeg var sammen med en dame en gang. Ja, det er faktisk en veldig artig historie. Så lenge jeg var sammen med henne, så fikk hun aldri orgasme. Det er rart.
Ja, det er faktisk det da. Altså, vi prøvde en masse merkelige stillinger. Blant annet en veldig rar en. Og jeg pleide å ligge opp på henne. Jeg har aldri tenkt over at jeg har vært feit, altså. Men hun lå sånn. Jeg var bare sikker på at jeg hadde orgasme. Men ok, jeg skal ta den låta her, og det er en låt som jeg er stolt av å si at jeg har skrevet på samme måte som Mathisen skriver sine melodier. Jeg har rappet den. Det er sånn, du kan være med og spille det også hvis du vil. Seks lange år, og alltid blir jeg lege. Jeg kjenner en mann som er slave, og han er ikke engang neger. Du må studere i 5-6 år, og alltid blir jeg veterinær. Og så synger jeg som dette. Og er allerede millionær. Du sover godt i natt. Den drømmen din kommer til å bli bare ræva, da. Som du sikkert skjønner, så er det helt umulig å la Falsk lage sine egne låter, altså. Fyren mangler jo fullstendig rytme og struktur. Nå skal jeg ta en sånn typisk falsk låt, som den ville vært før jeg, Tom Mathisen, kom inn i bildet og gjorde den sånn den skulle være. Altså, en ting er at han ikke får låtene til å sitte sammen. Det er sånn. En annen ting er jo det at han tar opp veldig vesentlige temaer i låtene sine. Som for eksempel i denne låta her, som han har kalt for Kjøkkenbenken min. 1, 2, 1, 2, 3, 4! Det er mange skuffer i kjøkkenbenken min. Akkurat som det er i kjøkkenbenken din. I den første skuffen har jeg kniver og skjer og gaffler og sånt. Pluss en 20-30 kinesiske spisepinner som jeg selvfølgelig bare har lånt. I den andre skuffen har jeg sleiver og en oppvaskbørste. Jeg har de der fordi det ikke var plass til dem i den første! Det var den hemoriden! I den tredje skuffen har jeg ting jeg ikke fikk plass til i skjule. Hammer, noen spiker, noen gamle tenger, noen playboy, blære, noen hardgutbøkker, og en klinkekule. I den fjerde skuffen har jeg her med gamle tomme bærposer. Du synes sikkert det er dum som har en skuff full av bare gamle tomme bæ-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 bæ. Lille lam har en uøy-bæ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 -
kjøkkenbenken min. I kjøkkenbenken min. I kjøkkenbenken min. Kveldens første store overraskelse, mine damer og herrer, er en imitator. Han kaller seg selv for verdens beste imitator. Han kommer langveis fra, han kommer helt fra Drammen. Og jeg vil at vi skal gi en enorm applaus, mine damer og herrer, da han kommer inn her, imitatoren Herodes Falk! Det første Herodes imiterte i aften var et orkester. Nei, Herodes Falsk vil gjerne forsøke å gjøre noen imitasjoner for dere i aften. Han vil gjerne, men han får det ikke til. Får ikke jeg det til? Jeg som er verdens beste imitator. Jeg kan imitere hva som helst, når som helst, hvor som helst. Ok, hvis det er noen her som er i tvil om hvor bra jeg er til å imitere, så kan jeg godt gjøre en liten prøve for dere. For jeg, Herodes Falsk, er nemlig verdens beste imitator. Ja, folkens, dere vil få se det her nå. Ok, jeg skal ta en, så dere bare kan sjekke ut hvor god jeg er. Ok, hvilket menneske er jeg nå? Nei, jeg vet ikke. Det er deg! Det er sånn du ser ut nå! Ok, folkens, jeg kan gjøre tøffere ting for dere. Dere vil ikke tro at en mann fra Drammen klarer å gjøre dette, men jeg, Herodes Falsk, verdens beste imitator, skal nå ta og imitere det kanskje mest kjente vampyren av alle. Ja, folkens, direkte fra Transylvania. Det er Dracula. Å, for en herlig soloppgang! Fantastisk, Falsk! Publikum gjesper av begeistring! Ok, hvis ikke det var bra nok, så kan jeg ta noe som er tøffere. Jeg kan gjøre noe som er større, noe som er vanskeligere. Ok, jeg, Herodes Falsk, verdens beste imitator, vil nå imitere for dere noe som kanskje vil virke umulig for dere, men dere vil se det her allikevel. Ja, folkens, det er et hesteveddeløp. Dere er nå på Øvre Vold. Ja, og der går starten. Faen! Ok, folkens, jeg kan gjøre større, jeg kan gjøre tøffere ting, for jeg er Herodes Falsk, verdens beste imitator, ja! Og jeg vil nå imitere noe som er så fantastisk. Dere har aldri sett det før, dere vil aldri se det igjen. Det skjer inndørs, her på Centralteatret. Ja, folkens, det er en imitasjon av verdens største cruiseskip som forliser. Ja, folkens, dere vil se det her og nå. Titanics undergang! Og så be om absolutt tystnad. Ok, men du Falsk, altså du hadde imponert meg litt mer, det er ikke det at du imponerer meg nå, men du hadde imponert meg litt mer hvis du hadde tatt noe levende nå, altså mennesker eller dyr eller noe. Ja, det kan jeg vel. Dyr, det er spesialiteten min. Ja. Ingen som er bedre på å imitere dyr enn meg. Yes, ok, ok. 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 Hva er jeg nå? Feit komiker med badehette. Havskildpadde. Ok. Jeg, Herodes Falsk, verdens beste imitator, kan flere imitasjoner. Ok, la meg ta for dere et annet maritimt dyr. Hva er jeg nå? Maritimt dyr... Reke med ståpikk? En måke på vei til biblioteket. For å levere tilbake en hel haug med bøker. Men det er Falsk. Kan du ta noe på sparka? Kan du for eksempel ta en hest? En hest? Aha! En hest, Herodes Falsk! Yes, jeg må ha bare en rekvis. Yeah! Hei! Ja, folkens, dere vil se det nå. Verdens beste imitator, Herodes Falsk, vil imitere en hest. Brrrr!
Men det er falsk. Var det der den beste imitasjonen du kan ta, eller? Nei, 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 jeg kan ta en bedre enn. Ok, mine damer og herrer. Verdens beste imitasjon. Se! En solformørkelse! Menn vil elske og så gå til hvert sitt hjørne. Damer vil heller ligge og ta vare på klørne. Reiser jeg meg, så føler du deg helt forlatt. Armen min sovna, og det var mer enn hva jeg gjorde i natt. Hopp, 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 hopp. Lego-klosser, Lego-klosser. Det er vi mennesker i hvert fall ikke. Lego-klosser, Lego-klosser. Det er vi mennesker i hvert fall ikke. Ja, da, øy. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Ja! Jo, jeg skal si noe, ikke sant? Ja, faen, jeg skal si noe nå! Hold opp et rom! Spill ferdig! Jeg skal... Faen! Jeg skal si noe! Altså, dere har sikkert lest i... Se og Hør... Herre! Jævla drammenser, ass! Stik meg! Ja, jeg beklager det. Ja, dere har sikkert lest i Se og Hør at jeg er nyskilt og har fått meg en ny ung dame. Det er sånn som kan skje den beste. Gjorde du det nå for så vidt? Men det som er litt koselig er at nye dama mi er faktisk her i salen i dag sammen med dere. Så jeg hadde tenkt at før jeg går videre så hadde jeg faktisk tenkt at jeg skulle presentere henne og få henne til å reise seg opp. Hun sitter her nede og ser på meg og jeg ser på henne og vi har denne lille. Hun har langt rødt hår, og så har hun bare armer. Hun har ikke bare armer, da. Hun har ben og hals og alt, men altså, hun har en rosa t-skjorte med bare armer, og så har hun tighte jeans på seg i dag. Og så har hun en liten, ganske stor oppstoppernese, som hun har sagt at hun skal gjøre noe med. Altså, hun har lovt meg at hun skal gjøre noe med. Folkens, dette beklager jeg veldig mye. Dette er sånn som ikke kan skje på et profesjonelt show. Det er veldig pinlig. Kanskje hvis dere går på Michael Jackson-konsert eller noe sånt, men... Dette her er veldig, men jeg må bare få lov til å si det. Det er... Jeg har bare unnskyld når mannfolk kommer opp i en viss alder som oss og får tak i unge damer og sånt nå, så blir vi litt skrudd i huet. Vi vet ikke helt hva vi driver med. Det er synd på en måte. Men jeg må bare få lov til å si det at... At det er ikke... Det er kanskje på en måte lett å forstå det, for... Jeg har fått tak i en ny dame nå, jeg også. En ung, veldig søt dame. Det er en veldig spesiell følelse å bare stå på scenen og vite at den du er glad i sitter nede i salen, ikke sant? Og du bare tenker liksom, hun ser på meg. Bare kommer rett hjem etter det der show, og skal bare peise på som barn, ikke sant? Så når Mathisen først har vært så tåpelig å introdusere dama sin, så tenker jeg kanskje at jeg skulle få dama mi til å reise opp. Og så hun sitter rett her nede, hun har langt nylig hår. Så har hun en liten t-skjorte med bare armer. Og så har hun en sånn liten søt, veldig søt oppstopper. Hei, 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 hei! Hva faen, det er dama mi du prater om nå, altså? Svarte faen, det er jo dama mi, da! Det er Bente, det er dama mi! Nå må du slappe oss! Det er min dama, altså! Bente har jo vært bort på han også, hæ? Du sa du skulle ut med venninnen din, og så er det bare fordi... Fy, det er helvete, du tomte den beste kameraten min! Hæ? Som en gang jeg er borte, så bare flyker dere og peiser på hverandre. Bare kom opp her da, vel? Bare kom opp fra når dere har show, bare kan dere bare ligge og pule her oppe? Jeg, faen, det er sikkert ingen som er interessert i å se noe mer av hva jeg driver med. Jeg drar til Drammen! Takk skal dere! Hva er det som gikk av han, da? Det er deilig natt, hadde ikke det? Men jeg tror jeg glemte noe inni deg.
Og bare et problem, altså. Jeg fikk faen ikke sove etterpå. Fikk ikke sove når du skulle ligge sånn og klinger deg inntil meg, altså. Prøvde jeg å puste i din rytme, jeg fikk jo faen meg pusten inn i øret mitt hvert fjerde sekund. Gikk jo ikke. Prøvde jeg å snu meg, så fikk jeg en øye hvert fjerde sekund. Så har du så jævlig dårlig ånd, visste du det? Tror du kommer deg den oppstopper ned, så du slipper ut alt for mye oksygen. Det blir sånn... Akkurat da angret jeg, altså. Håper jeg at du hadde blitt oss falsk. Så kunne jeg kjøpt meg oppblåsbart dokke i stedet. Vi ikke skapt til å ligge i samme seng. Jeg vil gjerne snu meg, så slipp dyna og ikke kleng. Gud har tatt feil, beviset har vi i fjeset. Ansikt mot ansikt, skulle vi ligget sånn, hadde vi ikke hatt. Fjeset! Hopp, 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 hopp. Lego-klosser, Lego-klosser. Det er vi mennesker i hvert fall ikke. Lego-klosser, Lego-klosser. Og ånden din var så fæl at jeg måtte stikke. La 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 la. Takk for sist! Nå er ikke den første dama som har gått ifra meg, da. En dame har en tendens til å gå fra meg, for jeg er så glad i øl og sex og feit mat. Det blir ikke noe særlig sex, da, for jeg er så glad i øl og feit mat. Dette kom veldig... Vi hadde det så fint. Jeg skjønner ikke hva som er godt av det. Vi hadde det så fint i begynnelsen. Hæ? Husker du ikke vi lå i senga på elsket, som du sa sånne ting til meg som... Å, ja, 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 der, ja. Ja, ja. Litt lenger opp. Fortere, fortere. Kom igjen, fortere. Kom igjen, kom igjen. Jeg pratet så mye, jeg tenkte bare jeg var nødt til å si noe, jeg også sa bare det første og beste jeg kom til å tenke på, jeg. Du gidder ikke å flytte huret litt til venstre, sånn at jeg også kan se TV-en. Det var... Husker du ikke dette? Hva husker du for noe? Så du husker ikke det der sandpapiret på testiklen, altså? Den der dildoen som var en ombygd drill fra Black & Decker. Da har du puttet marsvinnen ditt opp i ræva på meg, da. Det var forresten ganske deilig, altså. Vi mannfolk, vi trenger noen damer til å passe på oss. Vi mannfolk, vi er akkurat som unger. Hvis ikke vi har en dame som forteller oss når vi skal komme hjem om kvelden, så bare blir vi ute. Ja, og så prøver vi alltid å være så jævlig tøffe. Vi liker å skryte til de andre gutta, ikke sant? Jeg driter i dama mi. Jeg kommer hjem akkurat når det passer meg. Jeg er herre i mitt eget hus. Og så når gutta slipper deg utenfor huset klokka 5 om morgenen, så bare står du der. Hva faen gjør jeg for noe nå? Jeg stikker hele pikken min ned i kjøttkvern enn å gå inn til henne nå, altså. Mannfolk er patetiske, vet du. Vet du hvorfor mannfolk aldri ringer hjem til damene sine når de er ute sammen med gutta? Det er for at de ikke vil at de andre gutta skal vite hvem det er som er sjef. Det er ikke noe som er mer tragisk enn en type som ringer hjem til damen sin og prøver å sette skylda på kameratene sine. Hei, Elsling. Ja, jeg vet jeg skal være hjemme klokken 9, men du skjønner det. Torstein er så deppa. Jeg har bare ikke hjertet til å gå for han, altså. Jeg bare sitter her hele kvelden og bare tenker på deg. Du er så nydelig, altså. Jeg er så heldig som har deg. Ja, ja, jeg lover å vaske opp med en gang jeg kommer hjem. Ja, ja, ja. Jeg kommer snart litt i prisen, ja. Hei, du bredde. Så kommer han tilbake til gutta, så sier han. Hva sa han for noe? Nei, jeg ba meg dra til helvete! Men du, Fals, altså hele den perioden, alt det der som du snakker om nå, har du opplevd. Det eneste ikke du har gjort, vet du, det er å gifte deg og få unger. Hvorfor er du så jævlig redd for å gifte deg? Ja, ikke det ganske innlysende, da? Hva er det du lærer når du er liten, ikke sant? Du vokser opp, du går på skolen, du gifter deg. Og så dæver du. Jeg har ikke gifta meg. Jeg kommer ikke til å dæve. Du har bodd sammen med damer i snart 20 år. Jeg har bodd og bodd. Altså, jeg har vært sammen med dem, men jeg tror ikke at... Jeg har alltid passet på at vi har hatt forskjellige steder å bo. Jeg tror ikke at mannfolk og kvinnefolk passer egentlig til å bo sammen. Altså, hver gang jeg ble sammen med en dame, så jeg trodde at de tingene jeg skulle gjøre, det var å ligge foran peisen, nakne, drikke vin og elske og sånt noe. Hvis de damene jeg har vært sammen med, de har vært mye mer interessert i å gå rundt i huset og si sånne ting som «Hvorfor ligger de skoene der i sofaen?» Mannfolk, de passer mye bedre til å bo alene. Du kan gjøre akkurat som du vil, ikke sant?
Du kan bestille deg en pizza. Og så spiser du akkurat det du har løst på, og så bare pelmer du resten. Neste dag kan du spise pizza rett ut av søpla. Jeg gikk ikke ut med den i går, gitt. Du, Falsk, tenk på meg, ja. Tenk på meg. Jeg har vært gift i snart 20 år, ja. 20 år! Jeg har til og med videoopptak av bryllupet tatt opp med den første videoopptakeren som kom til landet. Er du skam med det, ja? Er det for å ha sånn referanse til neste gang du skal gifte deg? Turi 3, The Return of the Monster! Altså, jeg har bare vært i ett bryllup som jeg synes har vært bra i mitt liv. Det var i Hokksund. Der var det fart, altså. Folk bare drita allerede før de kom i kjerka. Og så ropte de sånne ting til presten. Hei, ta en vi ikke har hørt før, da! Har du noen i kjolen, eller? Familien til dama var, tok bølgen i kjerka. Men det er en ting jeg må spørre om, Falsk, altså, når du kommer opp i vår alder, sånn opp i 30-årene. Det er lov å prøve seg, ikke det? Når du kommer opp i vår alder, du savner ikke unger, da? Du savner ikke unger, da? Som en gang har passert 40, så begynner folk å mase på deg. Skal du ikke unger, da? Du må se for unger. Til og med foreldrene dine mobber, altså. Ikke sant? Hver gang jeg tar med en dame hjem for å hilse på fatteren, så kommer den med sånne hint. Pula, vel? Pula! Pula! Altså, hvis ikke du er interessert i å gifte deg for unger, så bør du i hvert fall ikke ta dem hjem for å hilse på foreldrene dine, ass. I hvert fall ikke hvis det er sånne typer som meg, for jeg vil ikke at dem skal like meg, og jeg er ikke interessert i å like dem, ikke sant? Jeg gidder aldri å jatte med foreldrene til en dame, ass. Jeg gidder aldri å komme sånn, åh, så pent hus det der, åh, så fint det er i hagen deres, og sånt, sånn. Jeg sier akkurat det jeg mener. Men en gang jeg møter foreldrene til en dame, først jeg sier, sier jeg akkurat det som jeg skal. Hei! Det er jeg som puler datteren deres! Hva er til middag? Og så under middagen, ikke sant? Dette har det sikkert alle sammen opplevd. Under middagen så blir det alltid sånn pinlig stille, ikke sant? Ingen sier noen ting. Da pleier jeg alltid å lene meg over til mora, så pleier jeg å si, du, vi liker å elske i senga deres. Etter middagen, ikke kom inn på soveværelset, ok? Men det aller morsomste, det skjer etter middag. Det har det sikkert alle sammen opplevd det også, ikke sant? Etter middagen er over, så reiser mora seg opp, så begynner hun å rydde, og så tar hun seg ting, og så forsvinner hun på kjøkkenet, og så blir datteren med, så blir du sittende der alene sammen med faren. Det er dritkjedelig. Da pleier jeg alltid å si, du, det er merkelig, gitt, men hver gang jeg tar datteren din bakfra, så har jeg en tendens til å rope navnet ditt. Da slipper jeg å snakke mer med han i resten av ditt liv. Folk skulle snakke mer rett fra levra, vet du. For skulle du sagt det du mente, det hadde ikke blitt så mange skilsmisser. For det er nesten ingen som hadde blitt gift. Nå hadde du flaks, min venn. Det var den eneste vi hadde igjen. Maten var kjempegod, Per. Men jeg orker bare ikke mer. Jeg får det hvert eneste år. Det er bare på kjølelsesår. Og fødselen har ikke gjort deg svær. Å nei, og så nydelig som ungen din er. Ja, de ser deg rett i øya, og de smiler veldig pent. Og det hadde vært ok, hadde det vært deilig ment. Men det er svada. Jære, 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 bare svada, svada, svada. Vi hørte alt sammen før. Jære, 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 bare svada, svada, svada. Vi hører det til vi dør. Yeah! Jære, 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 bare svada, svada, svada. Vi hørte alt sammen før. Jære, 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 bare svada, svada, svada. Vi hører det til vi dør. Ærlig, takk, noe å si. Du kan ikke bli avhengig. Det var jo bare en usikt. Får du bakke med neste lønning. Fortell nå alt til mamma. Lover ikke bli forbanna. Vi trenger ikke kontrakt på det. Å oh, nei, for ingenting kommer til å skje. Du ser det i øya, du smiler veldig pent. Og det hadde vært ok, hadde det vært ærlig ment. Men det er svada. Svada!
Og dansenummeret her var hentet fra balletten Nøtteknuseren. Jeg kan umulig være noe sted hvor det blir pratet med Svada enn i ekteskapet, tror du det? Ekteskap, altså, det en ting som ikke jeg skjønner meg på, altså. Kan ikke være en mann som har finnet på det. Det må være ei dame. Ikke sant? Kan se for meg den aller første mann som fikk et tilbud om det, altså for mange tusen år siden. Hva du snakker om? Mener at jeg ikke kan ligge med noen andre damer i resten av mitt liv? Og hvis det ikke funker, skal du ha halvparten av alt jeg eier og har? Takk skal du ha! Menn og kvinner har forskjellig syn på ekteskapet. For menn så er ekteskap den prisen de er villige til å betale for å ha sex. Mens for kvinner så er sex prisen de er villige til å betale for å ha et ekteskap. Og i begynnelsen, ikke sant, da er alt så veldig fint, da er alt så rosenrødt, og man er enig om at man skal dele alt. Det tar ikke lang tid før noen begynner å si, det er mitt hus, det er min hytte, det er min bil, det er mine penger, det er mine unger. Og plutselig så er det, det er dine venner, det er dine problemer, det er dine regninger, det er ditt rot, det er ditt vei. Og det, folkens, det er det første tegnet på at et forhold er i ferd med å sprekke. Men vi mennesker er feige, og vi bryter sjelden ut av et forhold før vi har funnet en annen. Derfor er det veldig utrolig at ikke flere folk blir tatt på fersk gjerning, for det er så mange som er utro. Og det er så mange signaler som viser at her er det noe med funs. For eksempel, hvis du har hørt eller sagt mer enn to av disse frasene i løpet av en dag, så burde en alarmklokke begynne å ringe. Hvor har du fått denne genseren der ifra? Hvordan har du fått de skrubbsårene der på knærne? Har du skiftet sengtøy? Hvis noen lurer på hvorfor menn i vår alder har en tendens til å skille seg, så vil jeg si at den mest hyppige grunnen, den kommer faktisk her. Frynsegode, Mathisen. Det er faktisk sånn at 50% av alle som gifter seg, de blir skilt igjen. Så jeg tenkte bare kunne spørre, vet ikke, er dere gift? Dere gift, ja. Det er ikke så verst. 50% sjanse for at dere blir skilt igjen, da. Nei, er det typen din, eller har du bare utlagt tarm? Det er faktisk sånn at 50% av alle som gifter seg, de blir skilt igjen. Det finnes statistikker på det, akkurat som det finnes statistikker på hvem som er mest populær på TV, hvilke politikere som gjør det best og sånn. Men det finnes veldig få skikkelig bra statistikker. Derfor har Tom og jeg satt oss ned og forsket i en god del år. Og ja, 5 år har vi brukt på å lage disse statistikkene. Veldig synd at det bare tar 1 minutt å lese dem. Men jeg skal likevel gjøre det. Hvert 10,5 minutt er det noen i en svømmehall som tenker, hvorfor skal jeg gidde å gå ut av vannet for å gå på do? 98,1% av de som tenker dette forlater ikke vannet, men de går på do. Hvis du kjører 150 km i timen mens bikkjeri har huet ut av vinduet, så vil tunga dens komme ut av ræva på den i akkurat samme hastighet. Hvis hodene til Disney-figurene hadde vært like store i forhold til kroppen i virkeligheten som det de er i tegneseriene, så ville 100% av mødrene deres dødd under fødselen. Og så er det en statistikk her som jeg har brukt veldig mye tid på. Hvis du legger alle horene i Oslo ved siden av hverandre, så vil det koste deg 3,4 millioner kroner. Du kan telle alle nesten ulykkene til SAS på én hånd. Forutsatt at du har 134 fingre på den hånd. 52,3% av de gangene noen nå for tiden ser sjøormen i Loch Ness, så sitter Elvis på ryggen hennes. 78,9% av alle som leser så langt som til setningen «Du skal ikke stjele» i en hotellbibel, leser den i sitt eget hjem.
7 av 10 ansatte I bomringen I Oslo mener at den største bakdelen med jobben at folk kan se opp I nesa deres. Hvis du fester et munnspill til panser på bilen din og kjører I 86,4 km I timen rundt en sving på 32 grader, så vil du spille La det svinge. I en flyulykke det 100% unødvendig å plassere hodet mellom beina. For når flyet treffer bakken, så vil beina komme opp til hodet. %3 tror mer på en statistikk hvis den har et uendet tall som 98,3. Det derfor ingen nordmenn tror at det går med akkurat 10 000 liter øl under jazzfestivalen I Molde. Men hvis du dermed påstår at det går med 10 712 liter, så vil 100,8% tro deg. Neste gang du har 10,6 sekunder, tenk på det! Men du falsk! Jeg tror du glemte den viktigste av alle statistikker. Den om at 40% av alle menn blir skalla! Altså, Herodes har skikkelig komplekse fordi han har mistet håret, altså. Når dere ser på han, så tenker dere sikkert, når dere ser på han, så tenker dere sikkert, fy faen, han får ikke tak I mange damer. Feil. Han får ikke tak I noen. Det var til og med laget en film om hodet ditt, vet du. Shining. Hva det du vil at jeg skal gjøre for noe? Ta sånn hårtransplantasjon. Det ser bra ut da, he. Gå rundt og se ut som en gullerotåker på hodet. Det noe som mer tragisk, enn voksne mannfolk som går til en lege, betaler penger og trygler om å få det samme hårfeste som Barbie-dokke. Hårtransplantasjon, det akkurat like dumt som det å operere en silikon I brøstene for damer. Ikke sant? Det ser kanskje bra ut altså, når du 30, men når du 70, ja. Brøstene dine står fremdeles rett ut som to siloer. Du må være forsiktig så du ikke stikker ut øya på folk. Nei, jeg vil ikke besøke bestemor mer! Det må jeg bare si, altså, hvis det noen damer I salen her som kunne være villige å tenke seg å operere seg for å bli mer attraktiv for mannfolk, så har jeg et råd til dere. Ta og operere og lag brøstene deres sånn som mannfolk vil ha dem. Ta og operere de to brøstene du har sammen til en svær en som du kan ha midt foran her sånn. Og så sette på en liten brystborte hvor det spruter øl. Her garantert den mest attraktive dama I hele verden. I hvert fall I Drammen. Men det beste av alt å være helt naturlig. Vær sånn som du Se på Michael Jackson for eksempel. Altså, jeg har likt han I alle år, jeg. Helt siden han var neger. Han kanskje det verste eksempelet, altså. Hva slags farve har han nå? Han beige! Den samme farven som jeg bruker til å male inngangspartiet mitt med. Så uansett hvordan du ser ut, ikke sant? Ta det med om du sier. Det ikke noe fare om du liten, eller om du høy, om du tynn eller tjukk. Det alltid noen der ute som passer til deg. Det alltid en av sånne frik, sånn som meg, som tar hva som helst. Det ikke lett å elske jenter som feite. Hva foran, hva bak? Hvor skal jeg leite? For å få et kyss må jeg ha en kvikk lunsj I min hånd. Så må jeg klatre rundt til huet stikker frem. En kveld jeg lå I senga og lette gjennom deien, møtte jeg en annen mann som kom den andre veien. Ba, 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 ba. Hei på deg og morgen, morgen, morgen. Det lett å bli sjalu når man plutselig tre. Men så husker man at det plass til to
på en buffé. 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 Du, apropos buffetfalsk, altså jeg synes det ordentlig å ta en sigar nå da, men nå det faen ikke lov til å røyke noe sted lenger, altså. Ikke det kjempejoa da? At man går på utsida for å røyke og sånt nå, bare tull, vet du. Altså jeg må jo si personlig, jeg røyker ikke, men jeg synes folk, hvis folk røyker, la dem røyke. Så manageren vår for eksempel, han røyker hele tiden, spesielt derfor ikke lov til å røyke da, bare... Ikke sant? Vi var ute på Fornebo, der det ikke lov til å røyke noen sted, så vi sto foran sånn skilt, så røykingforbudt, og han var oppe med en gang. Så kommer en type bort til oss da, en sånn type med tralle, en av de som gjør rent der, og så sier han til oss, «Hva feiler dere for noe? Kan dere ikke lese, eller?» «Jeg kunne ikke dy meg», så han sa, «Jo, vi kan det. Det derfor vi ikke vasker gulver på Fornebo.» Politikk kjedelig, ikke det? Vet du hva som synd med det? Det at akkurat det politikerne vil at vi skal synes at det De vil at vi skal synes at det så kjedelig at ingen gidder å følge med på all den driten de holder på med. Bak hver eneste velger så står en politiker og sier Ja, det stemmer det, gutten min. Det ikke noe vits å se den veien her, vet du. Nei, skjer ingenting her. Akkurat sånne velgere vi har. Faen, jeg hater politikere! Jeg har aldri vært borte i én politiker jeg har likt ennå, ja! Forresten, det stemmer ikke helt, altså. Det var en som jeg syntes var all right. Men hun har sluttet. Hun var fra Italia. Hun het Chicolina. Jeg vet ikke om dere husker henne, ja. Hun var pornostjerne, og så ble jeg valgt inn i det italienske parlamentet. Ikke sant? Det ganske stilig, altså. Den lovlig valgte representanten for regjeringen ikke en bonde à la Anne Enger Lahnstein, men en dame fra sexbransjen. Yes, folkens! En hore på Stortinget! Yes! Det i hvert fall mye bedre enn hva vi gjør her i Norge, for hva det vi gjør da? Vi velger ikke horene, vet du. Hva det vi gjør da? Vi velger horekundene. Jeg må bare få lov til å si det at jeg personlig, jeg for prostitusjon. Jeg synes det helt ok. Bare la oss bli kvitt hallikene, la de som gjør jobben få tjene penger. Det eneste problemet jeg tenkte meg om, hvis prostitusjonen hadde vært lovlig, det at da kunne damene organisert seg. Og så kunne de starte fagforening. Og så kunne de gå til streik. Jeg synes jeg ser det, altså en hel haug med horer som står utenfor Stortinget. Kankepule, vikkepule, kankepule, vikkepule, kankepule, vikkepule! Så har dere sett politimesteren har blitt intervjuet på Dagsrevyen. Ja, vi har forsøkt å arrestere dem, men vi har ikke råd. Det koster 500 ekstra med håndjern. Australia, det et foregangsland når det gjelder prostitusjon. Det lov til å drive horehus der, så lenge de bedriver safe sex, så lenge horene bedriver safe sex, det helt ok. Det eneste problemet, sånn som jeg kan se da, at hvordan får du sjekke at horene bruker kondom? Ikke sant? Hvordan gjør du det? Altså, det en mann som har det som jobb å reise rundt og sjekke at horene bruker kondom? Etter at en hore har sex med typen, så sier han plutselig, gratulerer, jeg kom fra regjeringen, og du har bestått prøven. Tenk deg det, en fyr som har det som jobb å reise rundt og sjekke at horene bruker kondom. Tenk deg, han kommer hjem fra jobben om kvelden, ikke sant? Så sier damen han sist, du mitt store, deilige sexdyr, ta meg, legg meg foran peisen og knull meg. Så sier han bare, arbe, arbe, aldri noe annet enn faens arbe! Men nå, mine damer og herrer, skal Benifalsk gjøre triks som om mulig enda vanskeligere enn det forrige trikset. Dette et triks som Benifalsk selv har kalt for traktetrikset, og hvorfor det spør kanskje du og du bak deg om? Jo, det fordi det rett og slett et trakt med i dette trikset. Og Benifalsk har trakten på hodet. Dere må gjerne le litt av ham, fordi han liker det. Vel, mine damer og herrer, jeg gjør oppmerksom på at dette traktetrikset vil bli gjort av Benifalsk først. Men etter at Benifalsk har gjennomført dette traktetrikset, så skal vi ha en frivillig mann fra salen opp for å gjøre trikset etter.
dette, mine falske mine damer her. Og hvis, jeg sier hvis, denne mannen fra salen klarer dette på like utmerket måte som Benny Fast, så vil han, altså mannen fra salen, få utlevert 1000 kroner, mine damer her. 1000 kroner. Hold på hatten og tenk på det. Men først og fremst er det vår venn Benny Fast som skal gjennomføre traktetrikset. Han plasserer trakten ned i skrotumområdet her, på denne måten. Der. Og mynten plasserer han på sin noe lange panne, slik. Og på tallet tre, mine damer og herrer, jeg vil altså telle til tre, og på tallet tre vil mynten falle fra Benny Falls panne og ned i hans trakt, som er festet i skrotumområdet. Mine damer og herrer, jeg teller nå. 1 2 3 Ja, der, mine damer og herrer! Enormt! Benny Falsk og hans fantastiske traktetriks! Og så, kjære venner, en frivillig mann fra salen til å utføre dette trikset etter Benny Falsk. Kan det være en eller der? En kar, mine damer og herrer, med en vanlig stygg skjorte, kommer opp på scenen. En herlig mann. Hei, hei, hei. Skal vi få høre litt, hva heter du for noe? Han heter Tove, mine damer og herrer. Tove! Og vi ser at kjønnsoperasjonen har vært delvis vellykket for Tove. Men sånn kan skje. Vi plasserer trakten i skrotumområdet. Tove baker med pannen. Slik 1000 kroner blinker i det fjerne, Tove. Snart kan 1000 kroner bli dine. Er det ikke moro? Er det ikke moro? Dette driver vi med. Men Tove var så flink at hun skal få være med på et triks til. Dette er et knivkastetriks. Og dette her er tanntråden til Mike Tyson, bare så dere vet det. Jeg ville holde deg ganske høyt opp, altså. Det er ikke det at Benny Falsk er noe farlig eller noe sånt, men for sikkerhets skyld. For sikkerhets skyld så holder jeg så langt, og så kan du stå mot Benny Falsk. Bare stå så rolig som du står på skøyter nå, skjønner du, Tove. Sånn, da kan trikset starte, mine damer og herrer. Faen, du minner meg om han som drepte mora og faren min. Jeg bare kødder. Jeg drepte mora og faren min. Ok, ok. Ok. Faen, er litt for stor og fin kniv til å bruke bort på en sånn dust som deg, vel? Tror jeg heller for... Oi. Den var kanskje litt for liten, da. Kan faen ikke drepe en høne engang med den verste drittkniven der. Oi! Svarte faen, du kan noe i sted! Det banker på, jo. Tove, du kan stikke, da. Tove. Tove, mine damer og herrer. Det er ikke alle mannfolk som blir våt i buksa, se på oss, men Tove var en av dem. Du er fans. Ja, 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 gå ja. Se etter hvem det er, da. Se etter hvem det er, da. Å, oh, faen. Det her vil du aldri tro, altså. Hvem er det, da? Hvem er det? Yasir Arafat. Nei, nei. Jo, kliss naken. Nei, nei. Jeg ser selv, da, vel. Mange, men kanskje ikke alle, vet selvfølgelig at Tom og jeg er personlig kristne. Og derfor har vi lyst til at dere skal gå fra denne forestillingen med et godt, varmt minne i hjertet. Og derfor synger vi den sangen til slutt som vi synes er aller finest i hele verden. Nemlig «Deilig er jorden». Se hva det var, Falsk. Faen, hva er dette for noe? Se hva det var. Ta det med ro, ta det med ro. Ta det rolig. Hva var det? Brenner det? Ja, ja, damen i garderoben, for faen. Damen i garderoben! Må redde damen i garderoben! Vi har brukt så lang tid på å få tak i dem. Ta håret ut! Håret ut! Svarte svikken. Kom, damer, kom igjen! Hei, ut, ut, her! Nei, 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 ikke der! Her, her, her! Her, ut her! Her, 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 her! Her, kom igjen! Fort, ut! Kom dere ut! Kom dere ut! Mine damer og herrer, huset må evakueres på grunn av brann.
Nakne damer og komikere redder seg først til de andre. Må bare prøve å komme dere ut så fort dere kan nedover, hvis ikke så brenner dere inne. Kom dere ut! Her er det i hvert fall slutt! Det er slutt! Her er fra TV2-nyheten her. Kan vi få en uttalelse? Er det som vet hva som skjedde her? Kan vi få en uttalelse om hva som skjedde? Det var meget bra. Ja, vet du, har du sett noe lik? Er noe som har brent inn her? Det viktigste er, noe som har brent inn her? Det fra TV2-nyheten her. Kan vi få en liten uttalelse? Ja, dramatisk. Det dramatisk, ja. Han vet hvor mange som er... Ja, stygt. Er det mange som er døde? Er noe som vet om det er noe som har brent inn her? Hallo, er det noe som vet fra TV2-nyheten her? Det er TV2-nyheten her. Er det noen som har brent inne? Vet du om noen er døde? Få se på fitter, ja! Har du sett noen stekte pupper? Er det noen stekte pupper her noen sted? Her er det skjer! Det er ikke noe bra nyheter hvis vi ikke finner noe lik! Musikken fra showet får du på serien Chili Kick.